Du tror da ut. Du er lov skjebnesymfonien Per Sandberg her. Aller først vil jeg få lov til å takke deg, huvudtannlegen, fordi at du borret og rotfylte din egen tann. Det var et eksempel til etterfølgelse. Og nå har jeg bestilt time til samtlige journalister i bladet Fiskaren, som skal rotfylle en tann hos deg uten bedøvelse. Så maken til inkompetent, gjeng konspiratoriske, lavpanna, kveitsau, jerndaue tullinga skal man lete lenge etter. Det gjelder også der redaktør Hage. Er nå gått et skritt å boykotte bladet Fiskaren fra nå og til evig tid. Når det gjelder Tollefsen eller Tøllefsen, så har jeg aldri kjent den mannen, i alle fall ikke lenge, og heller ikke snakket med han noen gang, i hvert fall ikke så ofte, og hva vi snakket om nede på Gran Canaria, er bladet Fiskaren fullstendig uvedkommende. Det stemmer at vi snakket om størrelse, for om vi ikke er venner, så er vi konkurrenter, vi har konkurrert all vår dag, og da har størrelsen noe å si, men det var ikke størrelse på fiskebåter eller torskekvoter, det har ikke en ringeste anelse om, og ikke har jeg tenkt å ha det heller. Det var størrelse på noe ganske så annet. Nå ser dere tenke koffert igjen. Det bladet deres er egnet til å brukes der sola ikke slipper til. Vi snakket om størrelsen på go-kart-biler, selvfølgelig. Hvis dere først må botte det. Det har dere ingenting med på noen som helst måte. Hans var noe større enn min, derfor fikk han da en flying start. Men jeg tok den på oppløpet. Jeg sier som salig Henrik Wergeland. Kvess eres klør, krabbeklør, gir journalister. Som muslingens stikk, eller som insekter stikker muslingen. Avler fornærmelser kun perler i mitt indre, der en gang skal pryde mitt Ånds diadem. Her bryr jeg meg ingenting om. Det er bare til å le av. Du får da våre måter på oppførsel. Nå måtte jeg til og med bruke en selfie på iPaden fra Senja. Takk.